Lät meg og Jesu navn lese et annet brev for deg, som jeg har skrivet og sendt nøkron politikeren, ikke ødelen enn, begge politikeren som har sittet siden 2011, som farin fra, og de som har sittet nå, og sitter nå, kan skal være valgt rattor, og ankron som av vei opp, som suttje, kan skal bli valgter, begge faktisk i ødelen flokken. Nå, la meg si det sånn, at det et brev til kristna politikere. Så ikke omgang kristna politikere i framsøkna flokkjennom, jaunar flokkjennom, ja, Gerhard sett her. Gerhard sett og jaunar flokkjennom. Hugsa der til. Her manglar og klovast hadja der, Gerhard. Du ikke Jordan. Og i Tjøvaldsflokken, her til høyden, til satans flokkar. Simpelt hen. Ja, hygg. Gåe kristne politikere. Gåe, så skriver jeg hans navn. Som du vita, så er vi Sodom og anden gjort innras inn i farger. Det hendte i 2012, langt og fyrir 20 åren siden. Og i 2016 koppa i landet av liena sialia, sodomitter skulle nu kunna giftast borgerliga. Jeg sakne at høyra fløyre kristne politikere klart tala imot i hese anstikt, til at hetta kunne vi lykka lyde gautaka som slaktan av avføddum bøtnum. Å være kristen enn at tryggva og fylgja Bibelen. Ikke lauar pakkun fra ES og jøgnon ut Norrøye. Sodom og synden et tekjen endatøyina, og Jesus sier at ønso det Noa og ønso det Sodom og Gomorra vauro, såleis skulle det når are menneskene kommer atter vera. Lukas 16, 26-30. Guds år avværar at ta i god dømte Sodom og Gomorra, så sette han tar bøyene fram som et firedømme, fyrir teg som sødne for at liva av godelige, som merker at ta i folk for å gjøre det samme som teg gjør det her, maver med manne og kona ved kono, så får de samme døm som teg. Hetta omfattar ikke bare gjerarene, men òsene vihaldsfalke. Fyrir mer tøgnen tja de fleste kristne av de kristne politikerne av honalig. Og så vidt void hava bare tvoir eller trudger uttala seg klart og utvoitujut at tar i møte politiskare blastempling av hese autespelige syndene. Jeg må si at onker av tykken ikke suttja og vita at leisgjeving og blastempling av hesson sera alvarsamt for land og folk, så kjenner de ikke tykker av Biblio. Hatta bier Guds eldslia døm iver land og folk. Hatta bier Guds eldslia døm iver land og folk. Hatta gonger ikke aurefsa. Suttja så nekvar av til tryggvande politikaron, og i stedet for å gjøre vellyfter velferd, og enn betre kår, og åringar i retning av at farger skulle være fri all. Det råpar for mer at tid iver høver ikke hava god
vittikun inna ting. Ein flokkur hevur til sagt at han vil arbeida fyrir tømmun kristnu lívsvirnum. Hvoi tid ikkje uppi oi tøy flokkunum? Hei ta veri og vuggangt eller kvært? Og Jan, ikkje politikarnir og tjauvalde, framsøkn og jaunarflokkunum vuggangtir i sunne godløyse? Skamma står vi til? Åpenbart ikkje lukka nek som tid skammast vi Jesus og hans år. Hvert tid som tryggvande farnir opp i politikk til, om det ikkje for at avvirska landet såløys, at Guds rujtjes lærer sita vel og enn betre her av landet? Og hvert merker en sluk utsøkning som førjar skal være fri øll og i 2022. Utan til at enn ta sodomittaner skulle skamlest kunne folda seg ut, se og ljøsnen av at man omgantøy klart hever sagt at man imot i hans anstiktene. Ein og hver utsøkning vil jo tolka og travi til samtøy om vil sagt oi, og hver mal oppe i tøyene, og så videre. Vita dit ikke at Romverbrevet kapittel 8 flokkar tei som hava fragt i sodomosintene, saman vi tei som gjer henne, og at Guds år sier i vers 32 at tei som hava fragt dui verd til deia til loika vi gjerarene, som ta i god omsorger dømer vi eldig av himne, som i okkara føre man vera nekrar 100 tjattnorskobomber fra Putin og Kina, og man iver Europa. Og i det hetta veruligare enn nekrantui, og fer åttan iva at koma, etter munne meting. Så at det tykkun helt klart. Så endur til at Guds år sier altså tverferder og i 17. Peter 2,6 og Judas vers 6 at ha i god dømte Sodom og Gomorra, så setter han tar bøyene fram som et firedømme. Det et eksempel, 4 tei, som 17 og i tøyene for at liva av godelige, som at gjøre det samme som tei. Maver vi manne, kona vi kono, god dømte tar bøyene 4 tei. Og Rom 8:32 sier at det ikke bare gjerarene som sikker, men også de som har fragt og i hæsson. Tid som standa vi valden og i landen og i det, standa tog og i en sera vandasamere støvo. Tog at det var skrasett hva de sier, eller lata vera ved å sia, og hver mal tid omsida, og ta vera til frema fyrir skamleisa godløysnun, etla og i møtet hui. Ta vera altså hukt gjøtla etter hver megin tid spenna og i andlig og tåtåanene i vi fargjum. Guds rujtjes megin, etla satans megin. Hetta altså veruløgjen. Sammøra skapur kan sjálvandi ikkje gautakast som et gildut mal iver høvur av nøkron sonnum kristnum. Det kunde lenga om at hun sagt her. Men hon færen, så at jeg må heldur skriva til nøkkur bersøyen år, øktest altså god oppom nekran mann eller devil.
Altså her var det unga andliga kompass, vera det virkeliga løyt av ES, Danmark og KVF. Det hjelper ikke å si at nå disse lovene kommer i jøgnen, og så må vi bare handle her utifra. Du er god virkjenner ikke sataniske lover, og tog kan øy heldur hans folk gjøre det. At mævur og kona skulle kunne giftast borgerliga, at loja bøden og liva som gift, en satanisk lov. At tver konor som liva sammen som tjun, iverhøver skulle hava nekra sanksjon fra landsens myndeløygon til atløying eller arving, jo en botten satanisk lov, som ungen kristin kan standa modell til, utan han en falskur kristin, etla frafallen. Tvei av sama kine vera aldri tjun under gode, bæra under og av Satan og hansara tænaron. Så utan mån til hvert vår samtykt, så kunne vi kristne ikke annet enn boykotta, hatta fullt og høyt, kosta hva det kosta vil. Alt annet å gjeva djevelskapen om valgsignelse. Øtest i tøgnene til de fleste av dekken, som man veit skulle øydas for å være kristen folk. Tykkerne abbar og ommor hadde steg i lyk bløyk og gløtt etter dekken og sagt at tid helt vurst må være sørste atterlige. En god dømer heimen vi elte. Så i 17. Peter, 3:11. Han fyrir døme heimen vi elte. From evnene skulle smelta og de skulle brenne opp. Jøren og alt versene som av henne skulle brenne opp. Hva hender vi en atombombe? From evnene smelta og det kommer elder ui. Det sier bare. De har du fattelig av knø, altså Amadun Abudun, og be innelig til Guds fyrdekon. Tekon navnkristne politikeren, at han måtte åpne eietykkere og bjerga tekon. Du er samsek det ditt, som sitter av Efsterhaug og spela folkali og halda munn. Her var det late propagandørene av KVF, Kinsvillingarstående førja, forganda det kun. Jeg løyper ikke øyne åre fra tøymon. Så jeg har skammet det kun. Kallet det kun navnkristin. Kallet det kun til omvendingar. Oit øyder brei profeter, så at oit matu øysni øyda brei politikere. Og i kongabøgen funnest under kongar, som løyvdu og vendu blinda eia til tilbyan av Baal, at de offra av bøtnene til Baal, og som toldu og løyvdu sodomusindina. Men ta i omsøyer en gaur kongur kom, så som Asa, så ræk han sodomittanar ut ur landen, fyrir kongabøg 15:12. Guds år rausar honom, ikke hinnom. Om en kongabøg hei vært skriva om politikarna i fargen fra 2000 til 2022, hva er skriften så sagt om der? Jeg helt at om man var kristen, så var det til aller oversta og til aller fyrsta man var. Og så arbeidde man ut fra tog og i ødelen luftsens vidskiften, arbeiden og embeten. Det gonger nekt langere enn bare til å være falkaligur.
Som snitje vi har vi sagt nøy til onkrar rykar staurar kuntar, til dømes kvonn og i havn, nok det å gjøre brennevinsløsningar, og miste det som kunta. So be it. Ratt og rengt, rattvise, verer enn dømt ut fra Guds lov, ta med tutjebovenon, Guds evige standarde. At være kristen politikere burde være et kall, og det her, så må man vel saktans fremja til kalli etter Guds års lærdomon, ikke tøyarandanon og enda tøyene. Det kan ikke uirokne at gjeva god løsningunon enn meira velferd, medan han er av kaos i helvete vid turbokraft. Som vi av tikkun, for ikke å si 98% av tikkun, kommer at hava negv a sværa fyrir og døma deg. Ta vaska dig ta dumma smøyli av anlitnon og koma nyur av tikkara høvu djipun. Ta minnast tid munar avværingar. Han som tegir, han samtykker. Tveir hava så ikkje takt eller samtykt. At så ein klart møte drapi av aufødum bøtnum, det godt. Men hver klara utsøknene møte Sodom og Olevnainon, det tøgn. Altså vet det ikke av at samkyndur et spildur nytt år, som medvita lært i hodtøk, som skulle brøyta allmenne hoksanna det, som enn ikke anna enn synd og kjennskap. Nakne køysaren lært i liggen. Samkyndur ljauar kanskje penare enn reivare, men i Guds eion det enn synd, akkurat han sama synden. Du kanst putra syndina og bæra bruka jævlig år henne, men Gud ser tvørstru jøknun hyklaruje. Han vil snuttur. Og ånden fødder så. Guds år sier klart i Romerbrevnen 8, at de fører fra til naturlige omgjengenon til han som i møte naturene. Hatta tog et medvida vel, nekka som folk djeva seg ut ui, og ta kanskje brøytest kjøttet. Hatta finst ikkje uttåra DNA eller kromosomon, bare øynun forvirravun sinne. Hva må de abbuden halda at for menn liva saman som gifter? Eller enn betur, hva heldur god? Altså, du tror stå, ikke han nøyd? Og han legger du nekka oi, hva han sier det? Om ikke, så halte jeg at du skal bare se som at du slett ikke en kristen. Men en hyklare og en mammons tilbyere, en brei politikere som spiller kristen. Valsigna å være myflokkeren, valsigna å være jenis av rena, valsigna å være hjelpene av lærkene, og må god djev honom fri og kvuld etter drikva og tryggva tjenasto som en sannur kristen politikere vi videobotlanon, rydje, nøs og blipon. Tid som nu stidla opp heva nekva sala rannsækinga gjerra. Høyre du til Simon Johansson Hansen, to nekva sala rannsækinga gjerra. Jeg var ikke alda der. Jeg og annor egløya tikkun,
og øysene Guds ånglar, og alt vil skrasett, hva de sier, og hva de leta være ved å sier. Lukkan jeg. Jeg vil tykkun det besta, og beie fyrir tykkun til det sørsta, til bombunar byrja flikva. Men halt ærligt, summen av tykkun ivist i oi, hvordan jeg skal beie. Om det Guds signing, styrking og loslo, eller Gud må kalla og frelsa tykkun. For jeg være at du trygg og søyene, for jeg be beie. Men tvær kristne politikere har vi sett sørste 20 årene. Jeg får eie at høyr var ikke ringt, til at alt hit var lykka. Hetta brev sendt så godt som öllum politikaron som og öll hinn vita kalla seg kristnar. Men doa ometalega vel að fjalla það. Tau Jenis og Jekvan undanteknir. Vendi fer I aftur og lesa tykkar høyla av Biblium, 1. Mosebók 19, Rom 8, 4 Korint 6, 17 Petur 2 og 3, Judasar brev, og så alla og jögnum. Falda så hendur og be Gud innelig å styrkja det, til å gjøre det at du vorste rett, og fyre til dodge så må være. Høyla jeg fedra sterska tryggv, okkun I saltek evigt byggv. Sjurur FKJ Høygård. PS, og I Guds bók, ta ut ur Guds egna munne, det å tekjen frafall, og at dømur stendur bønt fyrir framman, konur valda. Ta konur valda landen, det tekjen frafall. Les Esaja 3. Nei, 12 var det. Har vi skriva rett? Det ikke 3. Det 3-12. Det ikke 12, tror jeg. Jeg vet så at Gud hever rett tid så ikke vil kjenne han. Øyna for ferdig til å gjøre det. Det vurst. Ta ferdig skøyte opp økslene og høvesankelen og hytje etter mimene. Så hverjen tjener du? God etter som bæsjen til falskjen. Hetta brev tilåkna Kara tunnelsmunn I Høygård, Gerhard Breivhart ta det kommer til tunnel, men ikke til Guds rike Lautenberg, Magnus Sammau Rasmussen, Jasper møte abort, men ikke møte Sodomus Indvunne Langård, Edvo Nikodukko Jakobsen og liberala flottsjonen, Frimot, Anki Frumau nu, Anki Frumau, og nu møte at det var prinsipper, Rasmussen, vi møter at det var prinsipper. Vi skulle ikke ha prinsipper, vi skulle være samgesøkjante. Rundakantene av, alt blåser rundt og bleid, og legge prinsippene at romse. Sikke noen skandala du med vår. Vakna! Helga Kvært Gjersta Abrahamsen, Mercedes GLS 8,6 Gunnleiksdøtter, Simon Johannesson Komnu Hansen, Bill Justinsen, jeg visste ikke hva jeg skulle si han, og jeg møtte Porno Stefan, men ikke et bjeff som møtte Sotomus Poulsen. Karsten, hver stod han Hansen? Ja, hver stod han?
Jeg vet ikke. Han stod bare her og smultist og snakket og hukte og jeg fikk først ikke hatt til hele på mannen, altså. Men han var så her. Han var så her, ja. Han var så her.